Ja, vi är nog kommit in här i Valnesfjord fysioterapi. Och dere ser nog att jag har sett och rör här på Harry Livet och tränar. Föran mig så har jag den nya fysioterapeuten i Valnesfjord som håller till uppe på Kosmo, Torun Gjerstad. Och Torun, hur länge har du hållit på med det här nu? Jag startade upp 1 november i fjol då. Så jag har bara hållit på 3 månader. Jaha. Så jag är ganska färsk. Dialekten din, han røper at du egentlig ikke er herifra. Nei, det stemmer. Jeg er fra Voss, egentlig. Ifra Voss? Hvordan har du klart å forvilde deg hit, da? Ja, det kan du spørre, ja, men som fysioterapeut så har vi turnustjeneste, det vil si at vi har 1 års plikttjeneste, da. Og da kan du havne da, hvor som helst i landet, så jeg havner da her oppe på helsesportsenteret. Synes du ikke det et bra sted å være på? Jo, trives godt. Det gjør jeg. Du, jeg synes du har ganske fine og romslige lokaler. Ja. Og til vanlig, som jeg, hvor jeg inne på rom som har med sånne ting å gjøre som det her, så er jeg jo vant med at det skal være hvite vegger. Det er det ikke her. Nei, jeg er ikke så veldig glad i sånn typisk helsevesenfarge. Jeg liker farger selv, jeg er glad i farger. Så jeg vil gjerne ha litt sånn gode, fine farger rundt meg når jeg jobber. Det tror jeg virker positivt også. Sånn. Nå har jeg kommet meg opp på den her blåe fysioballen. Som dere ser, så klarer jeg å holde balansen. Det er ikke så vanskelig det her. Nei, men den er fin å bruke til balansetrening, den der. Ja. Den kan være ganske utfordrende hvis du beveger deg litt frem og tilbake. Ja. Sånn her. Ja. Oi! Bare på å gå i gulvet. Ja. Du, Torun. Ja. Er det her en plass hvor ventelistene er så lang som et ondt år. På Føske så vet jeg at ventelistene er helt oppe i 8 måneder. Hvordan er det her? Nei, jeg har lite ventelister. Jeg har dog en venteliste, men jeg har ikke mer enn cirka en måned. En måned? Ja. Så da kan hvem som helst bare ringe og bestille time og få det nesten på dagen? Ja, jeg håper egentlig ikke at jeg får så lang venteliste, for jeg synes at nå kan jeg leve med jo. Akkurat. Hvis det blir veldig lang lista, så... Da må du ansette flere folk. Ja, kanskje. Ja, nå er det foreløpig bare meg da, men... Ja. Hvem vet? Ja. Da skal vi gjøre litt øvelse for at du skal få litt bedre muskelfunksjon og bevegelighet i skulderen din. Ja, da starter du her, og så strekker du fingrene dine. Tommelen bak, strekker bak. Knip meg i håndet, og ta tilbake til motsatt hofte. Mhm. Ja, strekk fingrene, strekke fingrene. Strekke fingrene. Ja, tommel bak. Knip, og tilbake til motsatt hoft. Ja. Strekk igjen, tommelen bak. Og fingrene ut. Knip, og tilbake. Strekk, ja, knip, og tilbake. Strekke fingrene, tommelen bak. Ja. Det her er noe litt for eldre folk, ikke det? Nei, det her kan du... Det her er en annen måte jeg kan bruke på mye forskjellig. Ja. Du, Anders, hvem er det som går hit? Er folk i alle aldre? Ja, nå så har jeg folk faktisk fra 14 til 80, ja, vel. Kan jeg si. Ja. Ja. Så det, da er det alle aldersgrupper? Det er det, men hovedtyngden ligger vel mellom en... 25-30 til 50 år, vil jeg tro. Du, hva er fysioterapi? Ja, da kan jeg snakke 2 dager. Det må du ikke gjøre. Nei, men du kan si at tidligere så tenkte man mest på det kurative, at du skulle kurere folk, du skulle være den som gjorde folk frisk, og at folk da kom og la seg på benken, sånn som du gjør nå, ikke sant, og forventet at dette skulle man bli kurert av. Ja. Men fysioterapien utvikler seg veldig. Så man har mange arbeidsfelt. Du har fysioterapeuter som jobber i kommunen med barn, i førskole, skole. De jobber med eldre på institusjoner og i heimen. Og du jobber i bedriftshelsetjeneste. Du har veldig mange arbeidsfelt som fysioterapeut. Og det er klart, en fysioterapeut masserer også. Det er ikke da. Vi er ikke sluttet med da. Men... folk tror kanskje at vi gjør bare det, og det er jo ikke tilfellet. Det er bare en liten del du tar. Det er en liten del av det, og så har man da mange andre metoder, kan man si, eller arbeidsmåter å jobbe på.
Så det er allsidig.